you lost another one. Banker den opp I lengderetningen, setter Karlsen under press, den havner I... Skal vi prøve å holde spillet der nede? Nærmer oss halvspilt andre omgang. Sur. Oppe feilvent nå for Klepp. Ser at Amazonene legger seg litt nærpå. Har mange folk bak ballen. Men inn på en ny debutant som spiller vegg finner til slutt. Og den mot...